Alt er som det var, og bare verden er forandret. Skogen er for mange høyst håndgripelig og nær. Du og jeg skal gå med vare skritt hvor vi har vandret sporløst i en skog som både er og ikke er. Følg meg til en blå augustkveld når kulørte lykter gløder over veien til vår ungdoms farriskil. Jeg vil strekke hånden ut i mørket, hvor der flykter en usynlig sommerfugl, ditt unge hvite smil. Vi vil stå på bakkekammen, den som over byen åpner mellom mørke stammer gløtt mot Svenør fyr. Der vil vi, når Larviksmånen, verdens aller største, stiger lese stjerneviddens hvitveiseventyr. Veien gjennom bøkskogen fører oss så vide, langt og blått tilbake og et langt blekt stykke frem. Nær den hvite stjerneviddens står jeg ved din side. Vi har vandret hånd i hånd den lange veien hjem.